Fuck. Hei og velkommen til en ny video av Solo Ramsey. Jo, i dag så skal jeg spille Surviving Games. Jo, det er faktisk det eneste jeg spiller, gjør på Minecraft. Det er stort sett vanlige Surviving Games da. Ja. Ja, det er det jeg digger. Jeg bruker aldri å spille Survival, fordi det er rett og slett veldig trist. Veldig trist. Ja, men det faktisk tror egentlig ikke jeg klarer det der oppe her. Jo, nei! Jo, nei da! Oi! Oi, oi, oi! Shit, da går vi! Fortsett den veien her. Det er litt frekt å drepe en dame. Men, ja. Skal ikke vi bry oss om. Åh, nei. Så bare springer vi fort før. Fordi lag er på vår side. Åh! Nei. Nei, greit. Vet du hva? Jeg gidder faktisk ikke å klippe så mye, nei. Så... Nei. Åh! Åh! Liksom... Fucking streg reaksjon. Åh! Jeg har 35 sekunder på meg. Jeg er klar. Nei. 25 sekunder! Nei! Bitch. Er det glass? The fuck? Det var litt rart. Nei. Hvor skal jeg springe da? Oi, jeg kan ta og starte. Ja. Det er jo bra det. Nei, kan ikke leve. Du har sverd, du kan ikke leve. Sånn går det. Oi. Pila. Dammit. Flaks. Flaks. Buddha med meg. Med meg. Ja. Nei, husker jeg. Ikke, kan man ikke se på ja? Jeg bare... Oi, shit, man. Nei! Faen. Men jeg tror jeg avslutter her. Tusen takk for at du så la igjen en like. For det liker jeg. Ja. Ja, men da får du så folkere en god dag senere i dag. Ha det bra.